Takk for at vi fikk være med, og takk for at vi kan få lov til å presentere noen av de prosjektene vi har. Det kommer altså to på rappen her som dreier seg om veiledning og teknologi i høyere utdanning. Da skal jeg få dele skjermen min her. Og da skulle vi være klare. Dette prosjektet som altså Martin og Stein-Erik og jeg har arbeidet med, det er ett av flere prosjekter vi arbeider med på Universitetet i Agder. De siste 10 årene så har vi vært opptatt av hvordan vi i høyere utdanning kan utforske bruk av digital teknologi i veiledningssammenhenger og hele bredden av veiledningssammenhenger. Og vi synes vel strengt at det er et forsømt område. Så det første prosjektet vi nå skal presentere, det har fått den ambisiøse titelen Videoanalyse på steroider, og det har vel kommet opp etter at vi har jobbet med det en stund og sett at her blir det liksom mer av alt. Og det er det vi skal si noe om nå. Det dreier seg om observasjon og veiledning med VR-teknologi og 360-graders video i ulike sammenhenger. Bakgrunnen for det 360-prosjektet har vært at vi ønsker å vurdere potensialet i en sånn universitetspedagogisk sammenheng i bredden av områder hvor veiledning foregår og hvor digital teknologi kan bidra til kvalitetsheving i beste fall. Og vi ønsker også å være premissleverandører for bruk og utvikling. Det er jo mye teknologi som kommer i en sånn verktøykasse og som blir kastet inn, og så skal vi begynne å bruke dette her. Men vi ønsker å være premissleverandør både for dels teknisk utvikling, teknisk bruk, men også selvfølgelig den pedagogiske bruken. Og det å undersøke den og gå tettere på hva som ligger der, det er vært en pådriver for oss. Altså systematisk forsknings- og utviklingsarbeid, men også det at vi ønsker å jobbe tverrfaglig på universitetene våre. Og det er på to måter. I ulike faglige sammenhenger som dere snart skal se, men også er det utenkelig for oss å ikke jobbe tverrfaglig også med fagfolk. Her er det flinke teknikere, det er gode forskere i en fin blanding. Og sånn har det vært i flere av de prosjektene vi har drevet. Prosjektets mål, det har vært å utforske hvordan 360-graders videoopptak og VR-teknologi, altså i kombinasjon, kan bidra til å utvikle kvaliteten på observasjon og veiledning i høyere utdanning, intet mindre. Selv oppsettet for uttestingen har vært sånn som dette. Først så har vi gjennomført opptak av situasjonen med 360-kamera. Deretter har både student og veileder fått gjenoppleve situasjonen med VR-brille hver for seg. Deretter har de møttes og i fellesskap sett gjennom deler av situasjonen på skjerm og diskutert og drøftet og fått og gitt feedback. Og avslutningsvis så har vi foretatt et intervju både med student og veileder om erfaringene med å delta i dette. Ja, og vi måtte finne egnet case for prosjektet, og vi ønsket å få med en stor bredde og kontakte flere fagmiljøer i UiA, hvor det foregikk observasjonsbasert veiledning. Og aktivitetene vi var ute etter å dokumentere var observasjon, analyse og veiledning. Og vi fikk etter gjort avtale med 6 ulike institutter, og 8 case, og vi skal nå se nærmere på 3 av dem her. Det første case vi skal se på er ledelse og gjennomføring av samlingsstund i barnehage. På bilde 1 her så ser vi selve observasjonen hvor det gjøres et 360-videoopptak, og vi ser kamera i midten opp på teppet. På bilde 2 så ser vi et individuelt gjennomsyn med VR-briller. Og på bilde 3, selve veiledningen, hvor student og veileder ser på og diskuterer opptaket sammen. Det andre caset er sykepleierstudent som øver på terapeutisk samtale med fiktiv pasient. Her ser vi sykepleierstudenten til høyre og den fiktive pasienten til venstre. Det tredje og siste caset som trekkes fram i denne presentasjonen er kommunikasjon mellom dirigent eller bandleder og musikere av band. Og det her ble dessverre ikke gjennomført på grunn av koronautbruddet, men det her ser vi virkelig frem til å jobbe med. Og her vises lokalet som vi skal bruke i caset. Som dere ser så er det altså 8 case som vi arbeider med, og de er svært forskjellige, og det var faktisk et poeng for oss at de skulle være forskjellige med hensyn til interaksjonsmuligheter og med mange som var involvert, og at de faglig sett skulle befinne seg på ulike steder på universitetet og instituttene. Vi har en del sentrale funn som vi har lyst til å trekke fram i denne sammenhengen.
Det ene som vi ser når vi nå vurderer intervjuene våre og opptakene som vi sitter med, det at når studenter eller for så vidt kollegalærere går inn i denne situasjonen hvor de bruker VR-briller til avspilling av den 360-videoen, så øker opplevd tilstedeværelse og intensitet i gjenopplevelsen av praksissituasjonen. Altså 360-videoen gjør noe mer enn en vanlig videoanalyse. Den veileder som for eksempel sier, jeg opplevde å være veldig til stede. Jeg opplevde at jeg satt ved bordet der studenten og pasienten satt. Det opplevelsen av å være til stede der det skjer. Jeg blir engasjert, motivert og fokusert. En annen student sier at det var nærmest å se seg selv som i tredje person. Et annet funn, det at vi får flere detaljer og mer helhet. En student beskriver slik. Jeg kunne se på enkeltbarns reaksjoner. Det var helt uvirkelig å kunne ha det overblikket i etterkant. Og en veileder sier, du blir resolutt sugt inn i den situasjonen du ikke har vært til stede i. Du får lyd, du får atmosfære, opplevelsen av deg som lærer blir helhetlig. Et tredje funn at det åpner for det emosjonelle og sanselige, og der var vi faktisk litt bekymret. Hva skjer når en student eller for så vidt en kollegalærer lukker seg inne i denne virtuelle virkeligheten og får hele greia på repeat? Er det for sterkt? En lærerkollega sier det sånn, det jeg kjenner på en trygghetsfølelse. Jeg blir glad når jeg ser meg selv på den måten, og det koblet til teknologien. Den gir et troverdig og helhetlig bilde av den faktiske situasjonen. Det gir en utrolig betryggelse på egne ferdigheter. Altså blir følelsesmessig berørt. 4. Gir muligheter for å velge og utforske ulike perspektiver og hendelser. Det klart, setter du på deg en VR-brille, så kan du også begynne å studere det som bak deg. Det du ikke så. En student beskriver slik, det var interessant å se ettertid at det barnet der, det mistet jeg litt. Det at jeg kan gå tilbake får meg til å revurdere hvordan jeg har blikket mitt. En lærerkollega sier i en annen situasjon her, jeg kan fokusere på andre ting enn det jeg fokuserte på da jeg sto der selv. Det jeg så i etterkant var at studenten i mye større grad enn jeg var klar over hjalp hverandre. Og 5. Det bidrar til deling av opplevelser, oppdagelser og analyser. Altså, vi deler jo, som Stein Erik sa, det som vi selv har opplevd når vi brukte VR-brillene og lukket oss inn i altså en og en, veilederen og studenten eksempelvis. Men så skal de snakke om det sammen, og da kan de snakke om opplevelsene, oppdagelsene og analysene sine. Og da sier for eksempel en veileder, vi slipper å diskutere hva det var som egentlig skjedde. Men det mer et spørsmål om å reflektere over det og analysere det. Og en student sier, man kan skrelle av det man tror og synser og faktisk gå inn og se. Det siste, det utbytte av teknologien kontekstavhengig, kan vi si. Det klart, vi gikk jo ut og har søkt å finne case som svært forskjellig, også for å finne yttergrensene av det potensial som VR-teknologi og 360 kan gi oss som ønsker å bruke dette her i en veiledningssammenheng, eller se hva det byr på. Det vi kan si, det jo at for eksempel i et kjempediger auditorium som denne læreren her refererer til, der det ikke overraskende at han sier det som skjer i auditoriet, det har jeg egentlig ingen følelse med i brillene. Det blir en graut. Altså teknologien gir ikke nok i en sånn en situasjon, og egentlig ikke så godt egnet. Men casene våre forteller at der vi færre representert sammen, for eksempel pasient, fiktiv pasient og student, eller førskolestudenter i en barnehagesammenheng, der det et høyere trykk, en høyere mulighet for å få et utbytte av interaksjonsprosessen og kunne studere den i detalj. Det siste vi bare vil si i denne korte presentasjonen, først Stein Erik, vær så god. Ja, jeg skal bare se litt om selve liksom, teknologien bak og våre erfaringer med det. Og det har vært uhyre interessant å få jobbe med VR og 360-teknologi nå i de to årene vi har gjort det, for det et felt som i enorm utvikling. Både så har vi fått kjenne på at samtidig som priserne på produkten har gått ned, så har både kvaliteten og brukervennligheten gått opp. Og det har en fått merke både på lyd- og bildekvalitet, som en nøkkelfaktor som vi har identifisert i de uttestingene vi har gjort. En annen nøkkelfaktor er dette med kameraplassering. Altså, jo mer
jo mer midt i situasjonen du kan plassere kamera uten at det stjeler oppmerksomheten, jo bedre blir utbyttet av det. Og så har du fått kjenne på noen behov som har dukket opp. Det ene er et ønske om en programvare for enklere deling og samsyn, slik at den kan se for seg at både student og veileder går inn i samtid og ser sammen og kommenterer og ser på situasjonene på den måten. Det andre er også en programvare som forenkler arbeidsflyten, for det er mange manuelle ledd i måten vi gjør dette på. Det er tunge filer, det tar tid. Så en ser jo veldig tydelig at selv om maskinvaren er lett tilgjengelig nå, så er det innenfor i VR og 360-video mangel på programvare som støtter bruken av det. Så inntil videre så er det en relativt høy teknologiterskel på å ta dette i bruk. Det siste vi bare skal legge til, det er at det foreligger en rapport som heter Observasjon og veiledning med virtual reality og 360-video. Den ligger det linket til i programmet, og Martin legger ut en lenk i chattefeltet nå. Der finner du også en lenke til en video som presenterer prosjektet og det vi har arbeidet med. Rapporten er litt foreløpig, som Martin sa, fordi at koronaen tok det siste caset for oss.